Katrine Unnhjem, du er leder for en spesialgruppe i NBF som jeg tror nesten du må uttale lengden på selv. Ja, det er Norsk Bibliotekforening spesialgruppe for referanse- og fjernlånsvirksomhet. Dere er akkurat ferdig med en sesjon her som har dreid seg om fjernlån. Kan du kort fortelle litt om hva dere snakket om der inne? Ja, det var veldig mange ting. Masse statistikk, noe tull, litt sjokolade og også ikke minst behovet for å rydde opp litt i loven. For vi har en lov som sier at det bibliotektjenestene er for alle som bor i landet. Og hva ligger det i det? Det er en ny biblioteklov som kom 1. januar, og vi trenger forskrifter som sier noen ting om hvordan den skal virke. For akkurat nå flyter alt, og alle kan gjøre akkurat som de vil. Og det er ingen, hva skal vi si, straffeinstanser. Og det er ikke akkurat det vi synes, at hvordan det skulle fungere. Du sier at alt flyter, men hva skal stå i den loven? Hvordan skal dere rydde opp? Hva er hovedutfordringene knyttet til fjernlån? Det skal si, vi synes i hvert fall at det skal si noen ting om de nasjonale ansvarsforhold. Det skal si litt grann om hva det vil si at noe er for alle som bor i landet. Hvis de mener at det skal være alt som alle bibliotek har, som skal være tilgjengelig for alle som bor i landet, så må de si det i disse forskriftene. For det kan ikke bare være sånn som det er nå, at noen bibliotek legger bånd på at nei, vi låner ikke ut film, andre, vi låner ikke ut musikk, andre igjen, ikke tidsskrifter, og så har vi hele problematikken med E. Så det er problemene der sånn er litt utfordrende for tolkingen. Altså, det er opp til det enkelte bibliotek å bestemme dette selv. Men er egentlig vi litt på vei der hvor biblioteksnettverket, hvor det skurrer litt, hvor det ikke er så rosenrødt likevel når det gjelder fjernlån? Ja, det skurrer litt, fordi det er jo noen som føler at de får brorparten av byrden, og hvorfor skal de egentlig det? Og spesielt med tanke på at når noen ikke vil være med lenger og melder seg ut og sier at dette er vi ikke med på, vi stenger, og da er det jo andre som får en litt større belastning, trekker noen seg ut, ikke sant? Så det skal fortsatt fordeles hva befolkningen ønsker av tilgang på informasjon, litteratur, film, musikk og så videre. Og da blir det litt skurring og litt sånn mukking i krokene om hvem som er med og hvem som ikke er med. Katrine, du er en engasjert dame. Du er her også med alle kollegene dine ved Akershus Fylkesbibliotek. Hvilke andre ting har du merket deg her på bibliotekmøtet som du vil ha med deg? Andre sesjoner og sånt? Jeg skal ha med meg en kjempemorsom film. 50-årsjubileumsfilmen for bibliotekbussen i Akershus. Bokbussen redder dagen.